ble det nattestur med Harlin igjen da. Må slutte å drive og sovne til jobb. Sovna 3-4 timer og våkna i 9-10-tida. Satt hjemme og lurte på hva jeg skulle drive med. Så ja, får ta en tur da. Klokka jo snart 12, og det jo faen meg lyst ut denne. Så den vakre solnedgangen. Det fint her, altså. Der. Så driver vi og venter på intruderen min. Jeg vet ikke om dere så forrige video, men der venter jeg på at intruderen min 1400 skal bli klargjort, så kommer nok til å kjøre den mest i sommer, hvis jeg ikke får, selv om jeg ikke får solgt den her da. Den er lagt ut på Finn, men jeg har ikke fått så mye napp enda. Det er jo... Skulle lagt den ut litt før, tror jeg. Så, men det er fortsatt tidlig på sommeren enda, så han er jo kjøreklar den her, så... Ny olje overalt, og ja, klar for hele sesongen egentlig. Så jeg tenkte å kjøre bort til, ja, bort til Ekeberg, og så ned til Mosseveien, og så kjøre Mosseveien bort mot Holmlia. Og det er en av mine favorittsteder å kjøre på kvelden. Det er så fin utsikt på langs Mosseveien og ser utover Oslofjorden. Så der. Så nei, jeg må slutte med dette med å sovne etter jobb, ass. Jeg har en del ting jeg skal gjøre i dag som jeg ikke fikk gjort. Så jeg returnerer noen greier og angrer fristloven. Kjøpte meg en gaming-PC, men jeg lagde sånn her forferdelig rar viftelyd som var så forstyrrende. Så jeg kjøpte også demo-PC da. Det er jo PC-er som enten har blitt returnert eller kansellert av folk som har kjøpt. Så det er jo, koster jo 4-5 tusen kroner billigere. Så, men jeg skjønner kanskje hvorfor dette er en demo-PC, det kan jo være på grunn av lyden. Men da er det også rart de ikke fikser problemet da, før de sender ut til ny kunde. Så dette er på handlet fra komplett. Så jeg tenkte å droppe jeg gaming-PC nå i sommer, og så kjøper jeg heller en gaming-PC til vinteren. Da får jeg jo bedre PC for penger nå. Det kommer jo stadig noe nytt og bedre. Så jeg droppet Ekeberg, jeg kjører heller ned Kongsveien, og så tar jeg Mosseveien derfra. Kjører litt stille og forsiktig her nå, da er jeg på natta, så jeg ikke vekker hele nabolaget. Jeg hørte jo på videoen i går at lyden er ikke så høy som langt nær som det jeg selv hører når jeg kjører på opptaket, for mikrofonen min ligger jo inne i hjelmen og liksom veldig nærme munnen min. Så jeg la også merke til noen sånne der litt mye pustelyder og sånn, så jeg tenkte å... Jeg gadde ikke gjøre det nå da, men jeg tenkte å flytte mikrofonen litt, litt ned og til hjørnet, tror jeg, så ikke det får direkte pusten på seg. Så det er veldig bra mikrofon, men jeg tror nok du skal putte den litt... Nå er den rett foran munnen min. Så putte den litt til siden, så du ikke får det der puste og PC-lydene jeg gjør noen ganger når jeg kjører. Det er faktisk lyder som jeg ikke var klar over at jeg gjorde det når jeg kjører sykkel. Så jeg kan prøve å være litt oppspåret nå når jeg kjører da, men det er litt vanskelig å vende av seg den uvanen der. Ja, se den solnedgangen da. Det vakkert å se flotte skyene og... Ja, tok jeg den sykkelen som jeg så i kryss i sted. Se hva dette er for noe da. Jeg møtte jo også en fyr i går på Tyregrava, det så sikkert hvis dere så forrige video nå. Det er hyggelig kar, på Seberg Honda tror jeg det var, som han hadde gjort om til sånn der, sånn som en bobber da. Og choppet han skikkelig, det var fett. Ja, bare kjøp forbi da, det var en motorsykkel. Kønte på han der trege taxien der. Noen skutesaker dette. Scooter brother!
Har du sett den der YouTube-videoen som heter Scooter Brother? Der, jeg må søke opp. Søk etter Scooter Brothers, og så GTA 4. Det er morsom. Scooter Brother! Så jeg vil ikke forstå det om du ikke har sett videoen. Det er så artig. Det er flere som krysser på natta. Enten så krysser den, eller så skal den hjem. ATB 4, eller Cruising 4, jeg vet noe aldri. Er det en dame, eller var det? Nei, det ser ut som en vanskelig å vite. Det er ikke alt så lett å se det. Det er litt artig svinger her nede også. Men det er jæskla trangt, så man må passe litt på. Mange biler chopper også og svinger veldig på grunn av syklister og sånn. Så det er greit å ta det litt ro her. Da er det ikke, er ikke breiveien her. Så. Snart fylle i dag da, snart halv. Du kan kjøre mye på den tanken her, ass. Tror jeg man kan kjøre opp til 25 mil. Så jeg har aldri kjørt under det røde nesten. Noe særlig. Så det er digg med den halen her da. Du kan kjøre veldig lenge med den. Men som jeg sa i går, så nå så videoen min, det var litt sånn, litt, ble litt sånn der intruder versus Harley prat. Men ja, det var motorsykkelgreiene. Sånn som en skute bakfra, men ja. Eller liten sak. Nei, så det ble litt sånn en Intruder vs. Harley-sak. Det er grunnen til at jeg vil kvitte meg med Harley nå, selge Intruderen, og det er sittestillingen og sånn. Det er, så beina mine sitter veldig spredt ut på grunn av svære luftfilter og ja, mye jeg snakker om i går. Jeg gidder ikke snakke om alt det igjen, før jeg blir i samme videoen. Sånn, så er det merkeligste rundkjøringen ever. Er det vått her, så er det i hvert fall greit å ligge til å gjøre. Det er skikkelig helling. Så da kjører vi bare rett over, og så drar vi, så tar vi Mosseveien da. Det blir kos, vet du. Så der, hvorfor kjører jeg motorsykkel egentlig? Det er mange som spør om oss, som jeg møter, som ikke kjører sykkel, eller de kjører bil, eller noen spør jo hvorfor kjører du sykkel, er det så farlig og risikabelt og bla bla bla, men jeg mener det er ikke mer risikabelt enn hva du gjør det til kjøl, ass. Det er mange måter å kjøre på. Du kan jo kjøre veldig defensivt, eller veldig aggressivt. Jeg liker å kjøre litt imellom. Selvfølgelig, når jeg var yngre så kjørte jeg jo litt mer som en tulling. Det gjør vel de fleste. Men kan man si hvordan det hele startet da, jeg startet om å kjøre moped da. Det var en Suzuki T650 som var trimmet, så jeg hadde jo, det var en del hester på den. Fikk den opp i 90 km timen, så hadde jeg gøy med den en del år. Startet da jeg var 16, måtte jeg inn med mopedlappen. Så kjørte mye med kompiser rundt omkring, og ja, grunnen til at jeg startet med det var egentlig fordi jeg synes det er så kult å kjøre på moped da. Da så var det sånn frihetsfølelsen, du kunne liksom dra til kompiser som hadde flyttet både langt unna på den tiden. Ikke sant, kompiser som hadde flyttet langt ut i Enbakk, og da er det kjekt å ha moped ut igjen, sen for å bruke en time på sykkeltur igjen, så tok det meg kvarter 20 minutter med mopeden. Så ja, det var sånn det startet da. Og så rett før jeg tok MC-lappen faktisk, så ja, var jeg sånn, rett før jeg ble 18, så fikk jeg faktisk byttet til meg den T6'en mot en Honda NSF 125, sånn 87-modell tror jeg, som var jævlig kul. Jeg hadde sånn her spesielt utseende, litt sånn, hvis du har sett den der Akira-filmen, den der animasjonsfilmen i motorsyklen der, ikke, da snakker jeg ikke om den svære røde sykkelen som han hovedfyren har, men de der er litt mindre da, hvor du ligger skikkelig fremoverlent og ned på sykkelen, liksom armen er liksom ganske langt ned da. Du liksom ligger over hele sykkelen, så var den sykkelen, var jævlig kul. Så jeg kjørte litt ulovlig med den da i starten, før jeg fikk MC-lappen, så jeg satte jo på moped-skiltet på da.
lånte skiltene til kompis og satt på den, så kjørte vi rundt med den. Men det var ikke så smart, men jeg ble ikke tatt. Jeg bor, kjørte mest i bordslag og sånn, så jeg ikke kunne... Ja, så hvis politiet hadde kommet, så kunne jeg hvertfall smette litt unna. Men nok om det. Ja, jeg kjørte den... tok MC-lappen da. Tok faktisk MC-lappen før jeg tok billappen. Så... tok MC-lappen, og når jeg tok den, så kjørte jeg mye rundt på den NSF-en enn noen år da. Ja, grei introduksjonssykkel. 125 kubikk. Jeg tror den faktisk var borra og gjort noe med, for den var jæskla sprekt, det var 125. Den gikk jo som et oljealin, og... Ja, det veldig lett og morsom å kjøre. Så den lærte jeg egentlig å kjøre veldig mye på da, og jeg kom opp for en del situasjoner som ga meg erfaring. Så startet MC-journeyen min veldig tidlig. Men så var det liksom militære, og så andre prioriteringer, spille gitar med dataspill, og liksom... Altså, mange av de kompisene mine slutta å kjøre moped, og de hadde jo ikke tatt MC-lappen og sånt, så jeg hadde jo ikke så mange å kjøre med da. Så da tok jeg en break fra motorsykkelen vår da. Og etter militæret så hadde jeg dårlig råd, da hadde jeg ikke råd til sykkel, og bodde på hybel, og det var svindyrt på den hybelen i sentrum og sånn. Så da var det liksom bare jobbe for å få råd til å overleve, så da var det ikke noe særlig sykkel på noen år. Men så fikk jeg suge igjen da, da kjøpte jeg og fikk jeg litt lyst på sånne der chopper og, hva skal jeg si? Da var det en motorsykkel som kom. Jeg er ikke alltid jeg gidder å hilse. Jeg hilser ikke hvis jeg føler det farlig å hilse. Så nå var det en situasjon litt hvor det var blinking, og jeg ligger litt nærme, ligger for nærme bilen egentlig. Burde ligge, jeg liker egentlig å ligge mellom 4 og 6 sekunder unna bilene. Men jeg kjører så jævla sakte, så jeg tror jeg skal kjøre forbi. Så hvor var jeg? Jo, jeg fikk lyst på chopper igjen da. Grunnen til det er at det faktisk... inspirasjonen kommer litt fra det der, hvis du har spilt et spill som heter, som kom ut på 90-tallet. Det der Full Throttle, adventure, action, click and play-spill, liksom. Ja, satan til sakte kjøringer da, kjører jo 40. Det er greit å være redd for å bli tatt i laskontroll, eller fartsboks. Ja, så var det liksom, jeg alltid synes det spillet var kult, jeg alltid hatt lyst på chopper da, sånn skikkelig brommesak. Så det jeg hadde råd til da, da kjøpte jeg en Yamaha Dragstar 650, og den var jo skikkelig kul da. Den har 40 hester på den, og ja, skikkelig sånn, ja, sånn chopper morosak da. Så det var jo liksom kul å kjøre. Så den kjørte jeg noen år. Men så kjøpte jeg meg amerikansk bil, sånn Camaro 87. Og når jeg kjøpte den var jeg mer inn i sånn liksom bilperiode og sånn, synes bilet var kult. Så da solgte jeg jo Dragstar da, siden den bare sto der. Så da ble det mye Amcar noen år da. Men så kom jeg og suge igjen, og da hadde jeg ikke kjørt sykkel på så lenge, så tenkte jeg liksom, så var jeg litt sånn inn i sånn der Motard-periode, hvor jeg liksom hadde lyst til å kjøre litt i skogen og cross og sånn da. Så da gikk jeg for en sånn Honda CRF 250. Men det skulle jeg ikke gjort, den var merket, det ble fort for lite hester og for lite kubikk, og jeg følte meg nesten som jeg kjørte på en moped rundt omkring. Så gjorde jeg veldig mye med den da, satt på forskjellige blinklys bak og effektpott og... Ja, dere brukte for mye penger på den egentlig. Og så ble jeg veldig fort lei den, jeg hadde den bare en sesong, så... Ja, så solgte jeg den igjen, og da... hadde jeg lyst på chopper igjen da, sånn. Og da... dessverre så gjorde jeg en blemme, jeg kjøpte en, det burde jeg aldri gjøre, aldri kjøpe en sykkel uten at du ser eller kjøper den. Men jeg bestilte en sånn Yamaha Virago fra Trondheim, en sånn MC-forhandler der. Og jeg gikk ikke snakke så mye om det, men han lurte meg, og den sykkelen som jeg fikk tilsendt, den var ikke det, den lignet ikke på den som var på bildene i hvert fall. Han har i hvert fall tatt bilder i en veldig smart måte og skjult alle rust og dritt og møkk. Så ja. Jeg tar turen bort til Tyregrav, ass. Det er... så får jeg prate litt. Ja, så den virag nok om den, den var crap, så den ble jeg bare... solgte jeg for 10 000 kroner eller noe. Jeg ga ikke så mye for den, jeg ga rundt 30. Men jeg solgte den for 10, da. Og... og
Og da hadde jeg kastet for faktisk bort en sesong på den der, og kjøping og bestilling og sånn, så hadde jeg mistet litt penger på det, så jeg, da dreit jeg MC den det året, og dette var noen år siden. Men så neste sesongen så bestemte jeg, sportet jeg på litt penger, og så da ble det, gikk jeg for en Suzuki Intruder da, 1400, og det var det tyngste kubikken jeg noen gang har hatt da. Jeg har ikke kjørt så mye kubikk før, og det første turen med den var litt skremmende, det var litt sånn ristet mye og bråket følte jeg da. Men i forhold til Harlin her, så rister den ikke og bråker noe i det hele tatt. Da blir det som å... Da går jeg fra Harlin til den der, så føles det nesten som ikke som det 1400 en gang, men nok om det. Ja, altså... Den sykkelen ble jeg skikkelig forelsket i, den Intruderen. Det var helt en drøm å kjøre. Den var fortsatt skikkelig chopper, kruser og mye hester og... Og fy faderen den drar. Det 60 etterpå bare, bare i Goldstein, men... Hvordan den sykkelen har konstruert motoren, og det 2 potter på den, hver sin side, og de pottene har deler eksos også. Så det blir jo skikkelig trøkk, så når du mye mer speed i den enn Harlin, og du bare kan cranke den crankeren, så kommer du fort opp i 120, uten noen problemer og mer om det. Jeg var opp i 160, men jeg følte at den hadde fortsatt mer å gi. Så det var syk, hvis du har lyst til å på en mix av, hva skal jeg si, krusesykkel og... Litt R da, for å si det på den måten, med mye futti, litt racing-hastighet, så gå for Intruderen. Den, det er ikke så mange av en av den, det er ikke så mye av dem, mange av dem på Finn, men kjøp i hvert fall de der 99-2004-modellene, de er best. 2005-modellen, da begynte det å bli dårlig igjen, da ble det for mye, da ble det for tung og svær og dårlig design, ser ikke noe kul ut. Så ja, det endte jeg på ute her i dag da, som i går, en natttur ute i Tyrgøva. Det er veldig annerledes å kjøre på natta. Så nå jo Intruderen min igjen på verksted, for sommerklargjøring. Jeg hadde jo planer faktisk om etter jeg kjøpte Harlin, nå skal jeg selge Intruderen. For liksom Harlin var så kul å kjøre de første ukene, men som jeg sa på forrige video, mange grunner til at jeg skal selge den. Jeg er for tung, bråk for mye, kort sagt da. Sittestilling. Det er ikke noe behagelig på. Oi, var det en liten katt eller noe? Rev. Jeg har fort gjort på sykkel, må passe på, men jeg har aldri hatt noe ulykke med dyr på sykkel, og jeg har kjørt drit mye. Det er liksom, de flytter seg. Ser lyset, hører du kommer, det løper som vei. Det er ikke... Det er bare elg og hjort, jeg har hørt at de kan stå og stirre på deg, men... En kompis som jeg så faktisk en elg sto foran seg, og han bare holdt tuta inne, og da løpet han går. Det funket for han, så anbefaler hvis du ser elg, første du bør gjøre, er i hvert fall prøve å tute da, men... Selvfølgelig prøv å bremse ned så mye du kan, men prøv å kanskje bremse og tut samtidig, så løper den vekk. For det er ikke alltid å reagere på motorlyd, for det er jo dopplereffekten, vet du. Lyden ligger jo bak deg, du kjører jo vekk fra lyden din. Så han ser jo, de stirrer inn i lyset, vet du. De blir kanskje lurt på hva det er for noe. Så ja, nok om det, så jeg venter på Intruderen min nå, så håper den er klar til i morgen faktisk, for jeg hadde time... Jeg hadde jo time i går, men jeg leverte sykkelen litt tidlig, så han fyren sa han kanskje skulle begynne på den litt før, da. Så det var en del som skulle gjøres på den. Blinklyset hadde gått, og ja. Det var, ja, så var det noe litt risting i sykkelen, sånn der... Så kan han ha foreslaget at han har stått lenge, at han har fått et flat punkt på dekket, så han skulle se på det, men det er vanlig på mange sykler at du har litt sånn rar risting, sånn... Grei måte å teste på det på er at du ligger i rundt 60-70 km i timen. Det er rundt da du merker det mest, og så sier du bare aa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 
sykkelen, det kan fikses. Så det kan være noen innstillinger på forhjulet på forgaflene og sånn da, at det litt feil synka og sånn. Så men han skulle fikse det, han sa det var vanlig på mange brukte intruders som har stått lenge at den ristinga kommer. Så jeg håper den borte hvertfall ned for den, så ja, jeg gleder meg å kjøre den. Den så deilig å kjøre, du sitter rett opp ned og ja. Så, men tilbake til litt inspirasjon fra chopper og sånn, det full throttle, anbefaler å spille det. Derfor, jeg har laget en remaster versjon av det på Good Old Games, eller GOG.com da, om du vil kalle det. Der ligger det ute, så bare å teste og prøve. Remaster versjonen har bedre grafikk og sånn også, men du kan sette den ned til originalgrafikken, så du får sånn her koselig 90-tals pixel-greie. Så
Ja, i hvert fall det gjorde at jeg fikk lyst på choppere da, jeg elsket choppere siden. Ja. Bare den der krusefillingen, ligge på the highway eller landeveier og bare sitte, digg stilling og bare kruse av gårde. Så, bilgitt der, ja. Det alltid var den her i går også. Kom en, etter den her motorsyklisten kom, så kom det faktisk en bilist og hang opp, skulle henge opp noe skilt, for han, det var sånn der Route 66-greier. Skal se om det kanskje skiltet her nå. Skal se. Ja, det ser som at det det. Det, det blir ikke i år da, sånn på grunn av korona, men så det. Det Route 66 USA. Det kostet rundt 20 000, sånn. Så får du leid... du får jo leid... de leier jo du leier jo alt der nede. Du bare drar dit, så leier du Harley. Alt er betalt da. Mat, kost og logi, sykler, alt for 20 000. Så kjører du Route 66. Så jeg tenkte faktisk at jeg skulle gjøre det neste år. Spare opp litt penger til det, så ta den turen. Det er kult å filme da. Det er sikkert ikke mange nordmenn som har gjort det, tror jeg.